Hei! I dag har jeg hatt på meg barnehageantrekket mitt, full overall. For jeg tenkte at jeg skulle sette litt hvitløk, som jeg har til overs. Jeg pleier å sortere ut de minste feddene, og sette dem i en pallkarm for skje. Som jeg da kan høste tidlig, liksom som fersk hvitløk fra mai, og en god bit inn i juni og juli da, før vi høster hovedavlinga av hvitløk, som skal da få stå i fred og vokse seg stor, slik at den blir best egnet for lagring gjennom vinteren. Så det her er altså ferskløkforrådet, og den har jeg tenkt å sette ganske så tett, i og med at de skal liksom høstes tidlig, og vi kan høste tynne, liksom ta annet vær, så det blir plass, bedre plass til dem som står igjen, så kan de settes mye tettere. Men nå er det jo snart desember, og frosten kom tidlig i år, og bakken er knallhard. Det er det dagens avsnitt skal handle om. Det første man kan teste når bakken er frosset, er jo det om man kommer til, om man greier å spette noen hull. Det har jeg tipset om før i en video setter hvitløk på, her på kanalen. Jeg fant ikke spette mitt i dag, men jeg fant en øk som da vil gjøre kanskje samme nytten, for å sjekke om jeg greier å komme ned. Og det gjør jeg faktisk. Hadde jeg hatt et spett nå, så tror jeg hadde greid å liksom punche noen hull bortetter. Utfordringen der er å liksom få riktig avstand når du står sånn og skal ta i litt. Da har jeg et annet trikk som vi snappet opp på Instagram eller hva det var. Jeg husker ikke hvem som tipset om det. Men det er altså å bruke et borr. Så skal vi se hvordan det går. Og det går faktisk ganske så bra! Se her! Se, dette er tipptopp. Fordi da kan du på en måte måle ut litt dybden da. Nå har jeg, dette her er jo alt for djupt for hvitløkken. Kanskje den skal stå en plass mellom 6 og 10 cm djupt. Så hvis du liksom vet at hit, men ikke lenger, må du sjekke om det går ned da, en hvitløk i hullet, og det gjør du jo. Så det var et kjempetips. Men dette her fordrer jo også at jorda en har her er ganske næringsrik. Ellers så må den skynde seg og gjødsle en del på vårparten da. Hvitløk har ganske grunne røtter, så det er viktig at det er ganske mye næring liksom i toppskiktet på jorda. Hvis dette her, ingenting av dette her fungerer for det, og nå, og samtidig vise hvordan en gjør hvis dette her er da super, super frosse. Sånn, da har jeg liksom fjernet det meste av organisk materiale som ligger på overflata. Det er ganske ujevnt og humpete og liksom kroka i hjørnene og sånn. Men det får bare våge seg. Nå har jeg tenkt å gjøre sånn som Ruth Stout ville gjort. Jeg vet ikke om jeg uttaler det navnet rett, men jeg tror hun ville vært stolt av meg når jeg gjør dette her nå. Sånn cirka, tilfeldig, utspredd, og så til siste moment. Jord som jeg har gravet opp fra tunnelen, og som ikke er frosset. Bare noe jord som du får til å dekke dem med. Det trenger ikke være så veldig mye. Sånn, der jeg dekket med to sånne her bøtter. 30 liter, kanskje ganger 2, 60 liter. Og nå tenkte jeg at jeg skulle dekke dem med løv for å holde på, eller for å dekke dem ytterligere til,
slik at de kommer på rett dybde. Sånn. Nå har hvitløken, som nå ligger på den frosne, pinfrosne jorda og flyter, sånn, fått litt overdekning av et lag med jord og litt kompost, med litt grann næring i. Og så har jeg, men altså det, jorda har ikke dekket den så mye at den kommer djupt nok i forhold til hvordan den liker å bli satt, som er sånn 6-10 cm djupt. Men nå har jeg lagt på løv for å liksom kompensere for det der. Og så til våren, så kan jeg på en måte rake bort løvet, og så legge på mer jord eventuelt når det tiner opp. Fordi at det skjer jo ingenting med hvitløken nå her, annet enn at den kanskje setter litt røtter. Og så grav inn forsiktig frem da. Uten å, du må ikke bare begynne å rake i vildensky, for da kan du skade disse små spirene som kommer opp. Men liksom gjør det litt forsiktig, og så kan du legge på mer jord. Hvis du ikke kjøper ekstra jord nå, og så bare legg på et godt lag med en gang. Så, det var dagens tips. Sett hvitløk på frossen jord, det er no problem. Takk for at du sett på i dag. Ha det bra!